så god. Jeg liker. Da var det en til. Jeg liker sånne. For over 3 år siden fikk kunstnerparet Marianne Auli og Aune Sand datteren Ayla Malove Bluebell Marie Ingeborg Gjørdis til daglig kalt... Lillemor! Vil du ha pup? Ja! Kom da! I det nyeste numret av Se og Hør Ekstra sier Marianne Auli at hun ikke har noen planer å slutte å amme datteren selv om hun har blitt over 3 år. Pup. Vil du ha pup? Jeg føler at hun blir lykkelig av å få pup, for hun så aktiv hele dagen. I ammetiden nyter hun fullstendig avslappning, sier Marianne til Se og Hør. Familien tilbringer store deler av tiden sin i New York. Når Marianne må amme der, sier hun til Se og Hør at hun ofte løser det ved å trekke en løs t-skjorte over hodet til datteren. Foreløpig har Marianne ikke satt noe tidspunkt for når hun vil slutte å amme sin lille datter. Hun må selv få bestemme når hun ikke vil ha pup mer. Den dagen det ikke naturlig lenger, så stopper det av seg selv, forklarer hun til Se og Hør.